Olav Tryggvason, det var... Han kom jo etter Håkon den gode. Men innimellom så var det en som fikk mye makt i Norge, og det var Sigurd Ladejarl. Og han fikk også problemer med området her nede. For her var det danene som styrte. Danskene, danskekongen. Harald Blåtann satt jo her med styrkene sine og ville veldig gjerne ha kontroll på Viken. Og inngangen til Oslofjorden er jo her. Det var ikke bare disse kongene som vi kjenner, som utmerket seg, som kunne vært konger i Norge. Det var også mange flere, og det var spesielt fordi Harald Hårfagre hadde flere sønner. Han fikk også en som heter Erik Blodøks. Han ønsket å være konge i Norge, men han ble jaget på. The Norwegian kings had problems with the land down here in the east coast of Viken. Here the Danish king wanted to have control. The kings who wanted to unite Norway under a single king had to fight the Danish king, and they also had to fight local warlords that ruled in their own parts of the country. In addition to that, Harald Haarfagre, the first king to unite Norway, had many sons, and their descendants wanted all to be kings. Vi har en del minner etter Erik Blodøks i dag, for eksempel mynter som ble laget i England. Og de ble jaget til England, så holdt de det der en stund, så kom de tilbake til Norge. Og de gikk jo ofte i kompaniskap med danskekongen. Holdt seg også i disse områdene her nede. Ja, disse Eirikssønnene, som var etterkommere av Harald Hårfagre, de var egentlig ganske kristne i den forstand. De ønsket å kristne Norge, men de for veldig hardt fram. Og de var også da fiender av disse kongsemnerne, Olav Tryggvason og Håkon den gode og så videre. Og de rev ned disse alterne til Thor og Odin, og de tok også livet av folk som offret og blotet, så de ble veldig upopulære hos folk flest. De måtte jo flykte landet rett som det var. Thank you for watching this program brought to you by the Bible Knowledge Net of Norway. If you want to have more info, go to one of our websites on the screen. Thank you for now and God bless. If you will follow our series on the christening of Norway, go to the next video in the series.